lag en elektrisk motor. Det er også viktig at vi er et stort forskerteam nå. Hele klassen er et team, sånn at i det er også jeg vil at det skal være et samarbeid på tvers av gruppene. Og det betyr at det er ikke om å gjøre å være raskest eller først ferdig eller best. Men det er at vi sammen kan hjelpe hverandre til å lage disse motorene. For meg så er det ikke noe mål at alle skal klare å lage den motoren. Jeg håper at flere grupper klarer det. Men det er viktigere at man forstår prinsippene. Altså det at det er godt samhold i klassen. Jeg snakker om at man må tørre å feile, da burde det være et godt samhold. Fordi hvis du liksom ikke har noe godt forhold til de som er rundt deg i klasserommet ditt, da kan du skapes en frykt. Fordi du rett og slett ikke kjenner de du har rundt deg. Men jeg synes dere har rettet opp ting veldig bra nå. Siden vi brukte tre, så har vi jo justert litt på den der. Ja. Så vi vet jo enda ikke om det funker bedre med tre, eller om det er best med to. Vurderingen, så må den være trygg i seg selv. Oppleve mestring og vite at ingen ler av han, eller at han føler seg teit og utilstrekkelig. At det må være gitt i en sånn form at det oppleves støttende. Og kanskje også at man gir vurdering mer til par eller til grupper, mer enn til enkeltelever, kanskje hvis man er usikker. Da. At man er forsiktig med å henge ut enkeltelever. Man skal jo aldri henge ut noen, men at å gi tilbakemelding til en enkeltelev kan være vanskeligere enn å få det hvis man er to stykker som har svart sammen med læringspartner for eksempel, eller i en gruppe. Og da er det fint at du begrunner sånn som du gjør. Fordi du har mange opplysninger eller har med mange ting om ting i teksten din. Om dette med å styrke selvtilliten, det og lærelyst som vi snakker om. Der kommer jo lærelyst når du er trygg på deg selv, du er trygg på læreren din, du er trygg på de settingene som de skal øve på. Og da får du jo lærelysten til å synes det er moro å mestre, for det er jo det andre om. Så få til kommunikasjon med elevene, og få dem til å tørre å snakke i timene, og få lov å svare feil, ikke ta første beste hånd. Nå skal vi ta og bytte tekst med naboen vår, sånn at dere får elevvurdering, vurdering av læringsvennen deres. Og når dere skal ta og bytte, så skal dere skrive helt nederst under deres tekst, deres tilbakemelding. Og da skal vi gjøre utifra den planen som vi har. Har jeg skrevet en fagtekst, da må dere undersøke om denne teksten er en fagtekst. Hva har dere gjort som får det til å funke? Rettet på ting. Rettet på alt? Vi har justert en del. Ja. Prøvde å rette ut de her, finne balansepunktet. Flytte ut på magneten. Så har vi testet litt hvordan det funker med både to og tre sånne magneter under. Ja. Hva synes dere funker best? Tre. Tre funker best. Ok. Når dere begynner å bli ferdig nå, så kan dere se gjennom boka om dere har fått gjort alle tingene ferdig, at alle kriteriene er her. Og da synes jeg at dere skal se hverandres bøker, sånn at du sjekker om Vilma har husket alle ting, med overskrifter og farge, og så sjekker du litt når dere ser gjennom bøkene. De små elevene, de må lære å samarbeide, for det nytter ikke bare å si at nå skal du diskutere med læringspartner. De må ha noe konkret å snakke om, og det er sånne øvelser som vi gjør med ujevne mellomrom. Forskning om læring har vist at det å arbeide med samtaleregler er viktig for å skape engasjement i klassen. Læreren må jobbe med å be elevene forklare hvordan de tenker. Elevene må utvikle ferdigheter slik at de kan begrunne og argumentere for de påstandene de velger i samtalen. Elevene må lytte og arbeide med andre elevers ideer. De må være i stand til å stille relevante spørsmål og bearbeide disse videre. Et vanskelig, men viktig forhold er å kunne hente opp ting i samtalen som har vært sagt tidligere når det er relevant. Og det siste elementet i samtalen er knyttet til å vurdere ulike alternativer, hva som er gyldig kunnskap. I forskningen har vi funnet ut at det er tre typer av samtaler. Det ene er en diskuterende, som vi ofte ser i politiske debatter. Det andre er en samtale hvor vi bekrefter hverandre,
Men den tredje og viktigste for læring det vi kaller for eksplorerende eller utprøvende, der vi kan utvikle ny kunnskap. Det burde jo være et klasserom der hvor alle kan tørre å feile, fordi når man skal lære noe, så det ikke meningen at du skal kunne det du skal lære. Det derfor du lærer det. Og da det veldig vanlig å feile og kanskje ikke skjønne det og sånt.